Jeg er Trajan, jeg er 21 år, og jeg studerer på åndelsprogrammet med fordypning i linguistikk. Og jeg går nå i mitt tredje semester. Ja, på Honors så får jeg inntrykk av at en lærer å se ting fra litt flere sider, og forstå andre perspektiver enn det som en får kun fra den fordypningen en tar. Blir for eksempel i stand til å forstå hvorfor en filosof mener det en filosof mener, og hvorfor en matematiker mener det som de mener. Så på Honors så har vi vårt eget værelse i kjelleren på et hus som heter Nils Henrik Abels hus på Blindern. Det er en forholdsvis stor stua med et lite kjøkken, leseplasser og skillevegger der jeg kan velge om jeg skal jobbe selvstendig eller diskutere med andre. Og det er der veldig mange av Honors-studentene oppholder seg. Jeg valgte fordypning i linguistikk fordi at jeg alltid har vært veldig interessert i språk, og fordi jeg samtidig også alltid har lyst til å utfordre meg selv faglig.